Kjære alle aktivister! Over hele landet går folk i dag i fakkeltog mot pels. Engasjementet mot norsk pelsdyroppdrett gjennom mange år har virket. Flertallet av befolkningen mener at tida er inne for å avvikle norsk pelsdyroppdrett. Sammen har vi fått til mye. AUF kjempet på Arbeiderpartiets landsmøte både i 2011 og i 2013 for å få klare vedtak. Og i fjor gikk Arbeiderpartiet for avvikling av norsk pelsdyroppdrett. Uten dere som nærmeste alliansepartnere i kampen hadde det ikke vært like lett å få gode vedtak. Næringen har fått mange sjanser, og det har ikke blitt godt nok. I tillegg til uholdbare forhold på en rekke farmer er pelsdyroppdrett en klimaversting. Det er på tide at subsidier til denne næringen stanses, at vi avvikler og forbyr pelsdyrnæringen, og at vi setter dyrs velferd på dagsorden. Internasjonalt må Norge gå foran. Vi må innføre importforbud mot pels og kjempe frem en internasjonal avvikling av pelsdyrfarmer. Som AUF-leder har jeg merket bevisstheten om dyrs rettigheter at det settes mer og mer på dagsorden. Dyrevelferd var et av de mest diskuterte temaene på vårt landsmøte for en måned siden. AUF ønsker en omfattende bedring av dyrenes velferd og ønsker å styrke dyrevelferden både for husdyr, kjæledyr og eksotiske dyrearter i Norge. Tida er inne, kjære aktivister. Pelsdyroppdretten har fått holde på alt for lenge. Vi sender en klar og tydelig beskjed til de som sitter med makta i huset bak oss. Vi og flere tusen andre sier klart og tydelig nei til norsk pelsdyroppdrett. Tusen takk!